God aften, mine damer og herrer. Det problem vi i aften skal behandle har i det forløpende år hyppig vært omtalt så vel i litteraturen som i den offentlige debatt, nemlig: bør vi i Norge fortsatt tolerere den offentlige prostitusjonen? Efter anmodning av Kristiania bys presteskap om å få den offentlige prostitusjonen opphevet, har myndighetene nå tatt dette spørsmålet under grundig behandling. Det foreligger inngående erklæringer både fra presteskapet, fra kirkedepartementet, justitsdepartementet og fra statsfysikus. Herr statsfysikus Biedenkapp, jeg forstår det slik at de mener det er riktig at vi i Norge bør opprettholde den offentlige prostitusjonen. Ja, av den grunn at et ordnet og toleret prostitusjonsvesen antagelig er det kraftigste vern mot syfilis. Ved ivrige bestrebelser av politiet har det latt seg gjøre å få en viss kontroll med denne sykdommen. Den konstitusjonelle syfilis er meget farlig for det individ som angripes derav. Den medfører ofte langvarig sykelighet og følges hyppig av eftersykdommer. Og det er disse eftersykdommer som i statistikken gjerne oppføres som dødsårsaken. Hjertesykdommer, hjernesykdommer, bensykdommer, kjertelsykdommer, tæring og så videre. Det sies at den veneriske smitte i Kristiania både er utbredt og ondartet. Av byer i Europa som har offentlig kontrollsystem av veneriske sykdommer, lå Kristiania i fjor verst an. Kristiania har en folkemengde på 120 000 mennesker. Antall nye tilfeller av venerisk sykdom i år, og jeg gjentar at dette bare er nye tilfeller, er 2533. Halvparten av disse er syfilitiske. Men antallet bordeller i Kristiania er ikke så stort som før, etter det jeg forstår. Det er riktig at antall bordeller stadig har avtatt. Vi har nu 8 bordeller som huser 49 kvinner. Derimot florerer den såkalt hemmelige prostitusjonen. Der har i årets løp vært innkalt til politiets legeundersøkelse ikke mindre enn 605 kvinner. Men synes det ikke at denne undersøkelse, tvungne undersøkelse av kvinner, er uverdig for de kvinner det gjelder? Man skjønner jo at en del kvinner frykter denne undersøkelsen på politikammeret. Der er kvinner som lager scener for å unngå å visiteres. De gråter og får hysteriske kramper. Men den hemmelige prostitusjonen må kontrolleres og bevoktes. Politiet må kontrollere danselokaler, logihus og ølutsalg. Politiet må også forsøke å innhente opplysninger rundt om i byen om kvinner som er mistenkt for usedelighet. Alt dette er nødvendig for å hindre utbredelse av sykdommen. Et anonymt brev til politikammeret er nok til at en kvinne blir innkalt og innskrevet i listene. Det synes meg som om staten underkaster kvinnen en nedverdigende behandling som man ikke ville våve å by menn. De kan nok ha rett i det. Der er vel mange forandringer som bør innføres i måten som de smittede i dag eftersporet av politiet på. Det er fra den fattigste del av vår befolkning at de såkalte offentlige fruentimer hovedsakelig rekrutteres. Tjenestepiker og tjenesteløse, stryke- og vaskepiker, sypiker og fabrikkpiker, med lønninger så lave at de ikke engang strekker til de nødvendigste krav. Og imens ligger Klingenberg der og frister med dans og kavalerer.